Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med F1 2020 Cream, My Team Cream Mode. I forrige episode så har vi startet opp et eget team, nemlig RHX Engineering, og vi har gjort det veldig bra i vårt debutløp. Det er nemlig, vi har skårt poeng, det er ut veldig bra. Så nå skal jeg faktisk titte igjennom på hva som trengs egentlig for at neste løp, det er Bahrains Grand Prix, og da har vi bare 2 dager til rådighet. Eller en dag da, skal vi se. Da må jeg sjekke på hva som er best positiv. Det er race. GeForce training, drive filming, power team building, må det koste litt. Da vil power train øke med 5%. La oss se. Dette her blir litt vanskelig. Jeg tror jeg har lyst til å ta sånt autofill, ja. Ja, da blir det sånt driver promotion filming. Ja, det er greit det. Det er greit det. Da sa jeg titt på de andre fasilitetene. Så får vi se. Tenkte jeg vi kan stikke innom autodynamikken og se om det er noen oppgraderinger som vi kan bruke. Jeg har 1,11 millioner dollar til rådighet. Altså, ikke noe her i autodynamikken. Det er mitt chassis her da. Nei. Det er personelldelen av delingen. Så sikkert drivers. Ok, her har vi oppgradering på analysesuite. Da øker jeg experience-poengene til min teamkamerat Luca Giotto. 1 million dollar? Ja, kjør på, kjør på. Sånn. Da er han klar. For ja, da har jeg ikke noe mer da, så da kan jeg faktisk bare sjekke litt på R&D, og se om det er noe. Vi har noe passert Haas-teamet, det er veldig bra. La oss sitte litt på chassis. Oi, den har feilet, så da får jeg bare redevelop igjen. Den har feilet. Sånn. Er det noe mer da? Er det dynamikken kanskje? Den er fortsatt i utvikling. Durability, den er fortsatt med, og den har faktisk feilet. Ja, får bare kjøpe for redevelop igjen. Så, da, ja, det ser ikke ganske gøy ut her. Og så, ja, nå som teamet er på level 2, så kan jeg velge en ny sponsor. Skal vi se. Skal vi se. Her har vi Duotone. Er at målet er at som en team så må jeg fullføre minst totalt 10 runder i løpet av en fritrening. Nei, det skal jeg ikke. Her har vi sånn Gedanken Dubetog. Jeg klarer ikke å si det engang, det er et tysk selskap. Complete the race without DNFs within the team. Ja. Det ser flott ut da. Ja. Vi blander i det over. Her er vi fint. Her er vi bedre. På et år. As a team, complete a total of 10 laps during a race weekend. Det klarer jeg veldig enkelt da. Det klarer jeg veldig enkelt. Men jeg får ikke så mye på pengene. Vi bare blander nedover. Skal vi se. Den er litt vanskelig. All programs in a weekend. Her er vi XXY. Da complete all practice programs in a weekend. Den der kan jeg faktisk klare. Da velger jeg XXY som hovedsponsor. Skal vi se, da tar vi customization, og så customise bilen, og sette inn på nye klistermerker. Skal vi se. Den er grei, skal vi se. Vi må sørge for at, ja, passer perfekt. Man kan se logoen på den grønne fargen. Det er perfekt, utrolig veldig perfekt. Ja, helt perfekt. Og så har vi. Og så har vi den TriStar på frontvingen da. Dette er helt knall. Helt knallkult. Vel, anyways. Vi får bare
Vi får bare kjøre på med å... Jeg beklager det, jeg beklager det. Ok, da tror jeg at vi har alt som det skal, så da tror vi jo bare advance time, og så får vi se. Ja. We're in a position now where we're able to attract a new sponsor to the team. Head over to the corporate tab and select the sponsors screen to choose who we should approach. Ja, vi har allerede gjort det, Jeff. Alright, da ses vi til kvalifisering. Jeg skal drive på med fritrening, og så ses vi til kvalifiseringen da. I Bahrains Grand Prix. Såpass videre, men hva med Luca? Oi, han startet nesten nest bakerst. Han slo bare Nicolas Latifi. Ja, det er veldig synd. Det er veldig synd. 1.29,3. Vi får se hvordan det blir. Ja, jeg er videre igjen. Dette er utrolig bra, altså, for teamet mitt. Helt fantastisk. 1.28,8. En fjerde tid. Vi får bare gjøre et forsøk, og får vi se om vi kan få bedre tid litt igjen. Ok, hvor er det jeg handlet hen? Hvor er det jeg skal starte hen? Jeg starter på... Sjette startposisjon. Ja, det er ikke så verst i det hele tatt. Ja. Det er veldig jevnt. Særlig mellom McLaren, Hamilton og Vettel. Yes. Alright, I think we can call that a successful qualifying. We should be in with a good chance in the race. Jep, det har vi. Så, dette skal bli bra. Når det gjelder R&D, så kan jeg ikke kjøpe til flere oppgraderinger enda, fordi det er på kapasitet. Så vi får bare vente litt med det. Men, da er det bare å sette i gang med Bahrains Grand Prix. Vi er her igjen, på en circuit famous for its stunning visuals and thrilling battles for glory. Hvem vil ta spotlight i Bahrain Grand Prix i dag? Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Bottas, Verstappen, Robinson and Albon, Sainz, Perez, Norris and Lance Stroll, Ricciardo, Hamilton. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Daniel Kvyat and Gasly, Ocon, Raikkonen, Antonio Giovinazzi and Roman Grosjean, Magnussen, Russell, Giotto and Nicholas Latifi. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Tiskis for Lewis Hamilton allerede på den løp nummer to. Hva er det du har gjort da, Hamilton? Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Det er det som er planen vår. Ok, vi kjører på motparmiksuden.
Da gjør vi oss klar for Bahrains Grand Prix. Og der løpet i gang. Og ser ut som han har fått en veldig bra start, og prøver på inneren av Bottas. Og Leclerc bare drar ifra. Nå kjører vi mot det første svinget. Det en hårnål. Sånn ja, sånn ja. Ja da. Klarer å slå Verstappen nå. Det er et veldig bra start. Så nå kommer Verstappen tilbake. Ja, ser ut som det blir helt greit. A strong start. Well done. Verstappen rett bak meg. Første runde gjort. Så får vi se hvordan løpet blir. Og se på Verstappen. Han prøver seg på inneren der. Men det nytter ikke. Oi, sånn. Oi, jeg så ikke igjen. Jeg fulgte ikke min på veien, ja. Ok. Fokus, Robin. Focus. This will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Ja, kom igjen. Prøv å kjøre litt fort innover. Kom igjen. Takk for at du gir meg litt plass. Jeg har klart å komme forbi ved Verstappen. Han passerte meg, så jeg tenkte seg så jeg innenfor deres detection zone. Slik at jeg kan bruke DRS-en mot ham. We're approaching the pit window. You'll be on the hards. Harde dekk? Nei, jeg vil ha på medium dekk, ja. Medium. Der. Jeg har sikkert gjort en feil. Men feilen er rett opp. Oi, da kommer jeg med stappen til utsetning. Ja, jeg kan bruke DRS-en mot ham. Og så overtake på. Sånn, ja. Issues with tire wear for now. Keep taking care of them. Da på tide å kjøre inn til boet og bytte til minibrekk. Og se det som Verstappen også skal inn. Release. After these tires now, we want to finish the race on this compound. Ja, jeg havner på en 14. plass, men de andre har ikke vært inne. Ikke Latifi heller. Yes, Verstappen er bak meg jo. Yes, har det skjedd noen problemer med pit crew hans? Somla litt for mye. Rett sagt at min pit crew har jobbet mye raskere enn meg. Jeg har jobbet mye raskere enn hans pit crew, mener jeg. Det
an exhaust. Luca is in the pits. Luca in the pits. Okay, Luca er foran meg, han er nå inne nå. Nå er han på en fjerdeplass. Bak Vettel. Enda ikke har vært inne enda. The car ahead has come in and fitted the soft tire. Okay. Jag tror nog att Vettel har startat med mediumdäck. Jag tror jag har kan märka till det. Och så satt så köpte han till softdäck. Men vem är det som leder nu egentligen? Bottas ahead, we're in P4. They've just entered the pits. They're on fresh softs. Verstappen behind. Our gap behind is 2.1 seconds. They're on fresh mediums. The distance to the leader is 7.1 seconds. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. 6 laps to go. Okay, that was Bottas, som var I ledelsen, men også kjørte han I depoet på pittedekk. Det virker som at de på fronten har annerledes strategi enn det jeg har. Så de har faktisk en fordel med softdekk. Gap to teammate behind is 24.7. Der tok Verstappen meg I DRS-soden. Bare håper jeg kan slå tilbake I det neste DRS-sone. Ja, kom igjen. Nei, jeg ikke nær nok til å kjøre inn til en overtake. Ja. Kanskje neste, så lenge man klarer å henge seg igjen. Eller ikke. There's only one lap of fuel remaining. Okay, gap ahead is 2.0 seconds. Ja, det virker som at jeg ikke... Ja, Verstappen bare drar ifra meg. Ja, det virker som det ikke noe jeg kan gjøre, så da får jeg bare kjøre inn I mål på en femteplass. En mye bedre resultat enn I forrige løp. Yehey! That's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé. Oi, Gianluca ble kåret til driver of the day. Here's our winner, pulling their Ferrari into Parc Fermé. What a fantastic race it was. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today? I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs. And that's allowed them to get the best out of the car, to maximize the strategy, and to stay out of trouble. And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again. A sublime race today, and a stunning win for Ferrari. Yeah. Det blir seier til Sebastian Vettel, Lothar Bottas, og Leclerc på antydige. Jeg lurer ikke på, hva skjedde med Lewis Hamilton? Jo, han måtte bytte på grunn av tekniske problemer. Ja, skal vi se. Jeg havner på 5. plass, så jeg sikrer meg 10 poeng til teamet. Det ikke så verst. Hvor Luca henne? Han har klatt opp på en 17. plass. Ja, du gjorde en veldig bra jobb, Luca. Veldig bra jobb. La oss sitte på førerskapet. Jeg har gått opp på en 9. plass. Og I konsumskapet så har teamet mitt, RHX Engineering, gått opp til en 5. plass. Herregud, det utrolig godt bra start på sesongen.
Oi, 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 se her da. Nå har teamet mitt gått opp på level 4. Det er veldig bra. Og så har jeg fullført oppgaven til de nye sponsorene. Veldig bra. Og så opp til 100 000 for hver av oss. Ja, ja, ja. Det er bare... Ja. Det har vært en strålende løp til dette her. Så neste løp, det er nemlig Vietnams Grand Prix på Hanoi Street Circuit. Og jeg har kjørt på denne banen med en gang, etter lanseringen, og jeg må si en ting, at banen er helt er kjempevanskelig. Altså, her kreves mye erfaring på å kjøre på en bane som er splitter ny. Så jeg får prøve å finne ut, finne riktige punktene, og så, ja. Men, jeg får bare gjøre vårt beste. Og så får jeg bare håpe at, at jeg kan få kjøre Vietnam, i Vietnam i år. Jeg har kjørt to løp, og jeg har lagt til en nytt løp på en helt ny bane som jeg ikke har kjørt på Formel 1 før. Det er nemlig Mugello i Italia. Så det gleder jeg meg til å se. Jeg har sett MotoGP-løp på denne banen, så jeg er veldig spent på hvordan Formel 1-løpet blir på denne banen. Well, anyways, da sier jeg bare tusen takk for at du så på denne episoden med F1 2020 My Team Career Mode. Trykk gjerne like på videoen, og så bare abonner hvis du er ny, og så ses vi til en ny video snart. Ha det bra så lenge!